Oslo! Er det noe liv her i kveld? Er det noe liv her i kveld? Right, det var 3 år siden Dimborg har turnert i Europa. Det var jævlig fett å være tilbake på hjemmebane. Er dere klare for litt norsk black metal? Er dere klare? Let's not ut The Serpentine Offering. We'll be right back.
Chambers, find peace among the roses.
in the air. Thank you.
Råbjørn Speiler, Draugheimens Godot. We'll be right back.
Takk skal du ha. Oslo, begynner du å bli sliten, eller er vi hypp på mer? Er dere sliten, eller er vi hypp på mer? Ok, Oslo, vi har kommet til kvelden sammen. Da en låt igjen. Men før vi går, så jeg bare takker dere for å komme for å se alle bandene i kveld. Jævlig fett! Neste låt ut. Morning! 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 Morning, Pappas! Spider.
filming this show tonight, so if you guys want to be on the next demo DVD, you better fucking scream loud! Alright, we're gonna do another one from the Insulted to the Ugly album, and this one is entitled The Sinister Awakening. Are we having a good time? Yeah.
All right, we're gonna slow down the tempo a little bit to do a song from the Enthroned Darkness Triumphant album. This one is entitled A Succubus in A Succubus in Rapture. Moment holy, it's not long.
next song is a very fucking catchy and simple one, so I wanna see you go fucking crazy, okay? This one is entitled Puritania. Thank you so much.